Det daglige liv i et moderne samfunn går sin jevne og tilvante gang. Ja, slik ser det i alle fall ut på overflaten. Men så kan hende noe uventet, noe som river et menneske bort fra hjem og arbeid, og det oppstår et tomrom som ikke er så lett å fylle. Her er for eksempel fru Karlsen ute og gjør innkjøp. Det kunne gått verre. Det ble et brukket ben for fru Karlsen. Du, er du nødt til å gå hjem, da? Du vet hvor vanskelig vi har det med folk. Kona er overkjørt, hører. Jeg kan ikke la ungene sitte hjemme alene. Ja, du får ordne deg sånn at du kommer igjen i morgen, da, Hjalte. Skal jeg fri nå, da? Fri du, liksom. Ja, men du får spise maten din, da, skjønner du. Du kan ikke sitte sånn og tulle. Hysj, nei, ikke vekk små nå, da. Du kunne jammen oppføre det ordentlig, Aud. Det er ikke så greit å være far heller. Ja, her går det for seg. Ja, det er ikke annet å vente. Så gjelder det å komme dem oppover til sykehuset en tur. Ja, det var snilt av dem at de ville se etter ungene for meg så lenge. Ja, det var det. Hvor lang tid tror du dette tar, søster? Og det tar nok en 6 ukers tid. 6 uker? Ja, men det kan jo umulig. Jeg har mann og barn som ikke kan unnvære meg. Kan jeg ikke få ligge hjemme? Nei, de må nok bli her. Men vi skal hjelpe dem så godt vi kan. Seks uker, sa du? Ja, han sa så, doktoren også. Det blir vel vanskelig for deg. Å, nei da. Nei, ta det med ro, du mor. I verste fall så får jeg flytte hele fresemaskinen hjem i stua. 6 uker, sier du? Er du blitt gæren? Du får da tenke litt på meg også. Tenke på deg? Tror du det er noen som tenker på meg, da? Å, det går fortere enn de tror, fru Karlsen. Men hvem skal stelle hjemme den tiden jeg er borte, da, søster? Vi kan skaffe dem en husmor, vi kan. Jeg synes det er så vanskelig å ta en hushjelp sånn usett inn i huset. En husmorvikar er noe mer enn en hushjelp. Hun er utdannet av kommunen for å hjelpe nettopp i et tilfelle som deres. Jo, jeg tror jeg har hørt noe om dette. Men det må da bli dyrt. Nei. De som får hjelpen betaler etter økonomisk evne. Og det vil i mange tilfeller si at hjelpen blir gitt gratis. Ja, men barna da, søster. Er det ikke risikabelt å overlate dem til et så ungt menneske? Min søster er utdannet husmorvikar. Jeg skal fortelle dem litt om det hun lærte på husmorvikarkurset, så vil de nok ikke være urolig lenger. En husmorvikar er en sosialarbeider, og det er nødvendig med flere års praksis i selvstendig husarbeid og barnestell for å bli ansatt. Men praksis er ikke nok. Det er nødvendig med plettfrie vandelsattester og personlige referanser. Det kreves nemlig særlige karakteregenskaper av en husmorvikar. Ja, det er praksis og papirer her i orden. Men hvorfor vil det bli husmorvikar? Jeg har alltid hatt lyst til å bli sosialarbeider. Ha en oppgave, noe å gå inn for. Og så blir alle opplysninger kontrollert. Ingenting er overlatt tilfeldighetene. Men Sigrid slapp igjennom nåløyet og ble opptatt på et 5-månederskurs. Først kom den teoretiske opplæringen. Praktisk psykologi, samfunnslære og sosial lovgivning, sykestell og diettmat, helselære, arbeidsrasjonalisering og spedbarnstell, for bare å ta noen eksempler. Den teoretiske undervisningen er kombinert med demonstrasjoner og praktiske øvelser.
Selv om de fleste nok kjenner arbeidet fra før, er det ofte nødvendig å lære nye og mer arbeidsbesparende måter å gjøre dette på. En husmorvikar er fritatt for storvask og storrengjøring for at hun kan få tid til å løse alle de mange praktiske oppgavene som møter henne fra morgen til kveld. Barnas tøy skal holdes rent, bukser skal lappes og strømper stoppes. Veltillaget mat skal stå ferdig når far og barn kommer hjem til et ordentlig og velstelt hus. I den tiden kurset varer, og også senere under det daglige arbeid, bor hun som regel privat. Og enkelte steder får hun stipend som gjør at hun klarer de økonomiske vanskene i forbindelse med skolegangen. Som utdannet vikar er hun kommunal tjenestemann, med alle de fordeler dette fører med seg. Etter den teoretiske utdannelsen kommer tiden som praktikant. Først følger de arbeidet på fødselsklinikkene, hvor de lærer å stelle mor og barn. En stor del av tjenesten senere krever nettopp disse kunnskapene, som ikke bare skal hvile på faglig viten og erfaring, men like mye på sunn sans og en psykologisk riktig holdning til de mennesker hun kommer så nær inn på livet. En annen viktig del av praktikanttiden er tjenesten på daghjem og i barnehaver, hvor de lærer å forstå et barns vanskeligheter når mor er borte. Nye og moderne former for lek og arbeid, og en utvidet forståelse for barnesinnets mangfoldighet, er verdifulle kunnskaper å ta med seg ut i hjemmene. Men det er også andre former for praktikanttjeneste. For dem som skal arbeide på landet, er det undervisning i fjørstell, og i de arbeidsgrener som man spesielt treffer på utenfor byene. Men felles for alle husmorvikarer er at de kommer inn i alle slags hjem. De får ikke sjelden kjennskap til forhold som helt og holden tilhører privatlivet. For en husmorvikar er tausheten ikke bare en plikt, men også en æresak. Den er absolutt og ukrenkelig. Det er med denne innstillingen og denne utdannelsen husmorvikarene går ut i hjemmene for å erstatte husmoren. Også i deres tilfelle, fru Karlsen. Og nå vet vi hva begrepet husmorvikar innebærer. Tusen takk. Det har virkelig fått meg glad. Karlsen venter ikke på at tingene skal ordne seg selv. Han oppsøker husmorvikarene. Men det går ikke så lett som han trodde. Kontoret har mange som venter før ham. Husmorvikarkontoret? Ja vel? Jeg forstår. Nei, dessverre, vi har ingen ledige vikarer nå. Men kan de ta med legeattesten og komme ned selv, så skal vi se hva vi kan gjøre for det. Ja vel. Ja, takk. Nå har jeg snakket med forstanderinnen om deres tilfelle. Det er ikke lett å skaffe alle hjelp. Det er for mange som trenger den, og for få til å hjelpe. Og det vil i årene fremover være stort behov for nye husmorvikarer. Det ser kanskje ikke så lyst ut for Karlsen. Helst skulle man kunne sende ut en vikar på timen. Men det ordner seg nok. Søk å være litt stille nå, da. Vil du leke litt med? God dag, verksmester. Men det er noe litt stille, da. Ikke mas. Nei, det ser dårlig ut, gutt. Jeg husker vi har kontoret lovte å hjelpe oss så fort de kunne, men nå er det gått over 3 dager, så jeg vet ikke. Ja, jeg skjønner det er vanskelig på jobben, men nå skal jeg gjøre det. God dag, det er frøken Jensen. Og det er Karlsen. Ja, nå kan de tro jeg har ventet på dem, så jeg er jammen glad de kom. Ja, vær så god, bare stig på. Ja, det er litt rotete der inne, men... Hallo, er det der, ja? Ja, det er i orden, det. Jeg kommer i morgen, ja. Karlsen er glad, men han vet om en som vil bli enda gladere. En som ikke har hatt en rolig stund siden ulykken hendte. Nå går det bedre, fru Karlsen. Det går fint. Vi har fått husmorvikar. Se det. Tenk om alle var like heldige som jeg. Ja, det var ingen sak da. Det er nok ikke alle kommuner som har fått husmorvikarer enda. Men nå gir sosialdepartementet økonomisk støtte, så da vil forholdene snart bedre seg. Vær så god. Takk. Tuff, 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 tu
den må vi vente med til far kommer hjem. Skomaker, bli ved din lest, er det noe som heter. Og nå er skomakeren endelig kommet tilbake til ting han har greie på. Karlsen er glad i jobben sin, og han vet at han er et viktig ledd i bedriftens produksjonsapparat. Ja, tante Sigrid er vel snill. Ja. Ja, hvor lenge kan de bli hos oss, frøken Jensen? Egentlig 2 uker, men tiden kunne nok forlenges, bare det ble mange nok av oss. Er det ikke mange nok? Ja, men det må da være et rikt og lykkelig arbeid for kvinner som vil yte noe. Jeg tror ikke alle er klare over hva arbeidet virkelig består i. Men jeg synes det er morsomt, og jeg kunne ikke tenke meg å bytte. Og så har man jo en følelse av å bety noe for andre. Det er nettopp denne viljen til å bety noe for andre som har skapt begrepet husmorvikar for å avlaste en av våre mest utsatte yrkesgrupper, nemlig husmødrene. Familien Karlsen fikk hjelp, men det er enda mange som ikke kan få den. La oss gå inn for å skaffe hjelp til alle som trenger det. I dag gjaldt det familien Karlsen. I morgen kan det gjelde deg.